Jeg har den siste tida vært mer og mer fascinert av historikeren og sjakkspilleren og politikeren Hans Olav Lahlum. Han er en fyr som fascinerer meg veldig. Han har liksom en sånn væremåte som liksom gjør meg veldig nysgjerrig. Han er veldig intelligent av seg, og han prater på en måte som gjør at jeg bare må lytte, liksom. Og jeg lytter ikke bare til han sier, men jeg lytter til måten han sier det på. Og han har mye smart å komme med. Når jeg har sett et intervju med han på YouTube, noe som heter TV Inter, der en ærlig Egil Svartdal intervjuer forskjellige folk om tro og tvil og sånn. Og det var et veldig ålreit program. Besøkte han Hans Olav Lahlum hjemme på Gjøvik, og så var han på i barndomshjemmet, altså barndomsbygda hans oppe i Nord-Norge. Og der kom det jo fram at Hans Olav, han ser på seg selv som en agnostiker, en blanding av humanetiker og agnostiker. Og det er jo litt liksom jeg er, og jeg kaller meg ateist, men det er mulig jeg liker mye agnostiker hvis jeg skal gå som, si det helt korrekte. Så jeg tror ikke jeg og Hans Olav Lahlum har en ganske felles livssyn på den måten. Han er en fyr som tiltaler meg som menneske. Han tiltaler meg som, altså han prater, han tiltaler meg måten han uttrykker seg på. Det er noe som gjør meg veldig nysgjerrig og vil vete mer og mer, og mer enn sier, så vil jeg vete mer og mer om den. Og nå har jeg lagt inn en del linker til noen intervjuer med Hans Olav på NRK, forskjellige programmer han medvirker gjennom en ganske lang periode. Jeg tror det eldste er tilbake til 2009. Det skal jeg se på litt fremover nå, på litt sånn gradvis fremover, se på de innslagene. Og det som blir moro da, da var jeg møtte Hans Olav en gang og vært med på, altså hatt en hel dag med Hans Olav Lahlum, sett han gjør på dagen, på en vanlig dag, ført den som en skygge liksom, for å se han gjør i løpet av en vanlig hverdag. Det kunne vært veldig interessant, ført den ifra morgen til kveld, liksom bare heng etter den, liksom at han skulle gjort akkurat det han ville gjort, hvis ikke jeg hadde vært med da. Slik tenker jeg mange andre folk også. Alt skulle være rart og godt i andre folks fotspor, liksom i løpet av en dag, men Hans Olav, han igjen skulle være ekstra morsomt, og ført på en vanlig dag, og pratet med han, og hørt hva han har å fortelle, og altså syn og holdninger han har til forskjellige ting og sånn. Det hadde vært interessant og rett og slett hatt en lengre prat med han om forskjellige ting som har med samfunn og livet og hverdagen å gjøre. Det kunne jeg veldig tenkt meg, så han er en fyr jeg vil se og lese mer om. Ikke lese nødvendigvis, jeg må høre han prate. Jeg vil ikke lese bøkene hans, det er ikke der interesse ligger, men høre han prate selv, jeg vil se han. Å høre stemmen hans prate. Det er det som fascinerer meg med Hans Olav, så det er noe som jeg har vært mer med nysgjerrig på den senere tiden. Jeg vet helt hva som utløste det. Det var et eller annet jeg leste om, jeg så på TV-en hva som gjorde at jeg ble plutselig brått nysgjerrig på han. Og i begynnelsen jeg hørte om navnet hans, og vi så ansiktet hans, liksom, så tenkte jeg at dette må da være en ordentlig raring, tenkte jeg. Jeg har liksom aldri hatt noe sånn sans før, men så plutselig så snudde det. Og så fikk jeg mer og mer sånn sansen for den figuren da. Og jeg synes han har veldig mye smart å komme med, han setter seg ned og hører på hva han sier. Men det spørs akkurat hva han prater om. Prater han om sjakk og historie og sånn, verdenshistorie og sånn, da er det kanskje ikke så veldig interessant. For det er ting som ikke interesserer meg. Hvis han prater om livet generelt og ting i samfunnet og sånn, da har han mye interessant å komme med, så det er litt så mye mer tilføye. Jeg er veldig fascinert av Hans Olav Lahlum, så jeg har sett frem til å se mer intervjuer med han på TV og lekk. NRK har gjort flere intervjuer med han, det var ikke sånn kjempemye jeg fikk opp, men jeg fikk opp en, ja, mange var det, en 5-6 innslag kanskje, som vi skal se videre på. Så det skal bli spennende.